Hentan tøyman så får vi hitja etter Efesusbrævið. Nu fyrra tøyman hugt vi bakgrundna og under hver omstøvun det blir skriva og hva Paulus skriver det til og hver tøy og orskan brukt på samkomne her. Og nå det så Efesusbrævið kjalt som får hitja etter og jeg vet ikke ordentlig hvordan man skal grupe det an. Altså, det er ikke chanser at jeg får vers for vers i jøkken dette, og det er ikke meningen helter. Så jeg har byttet opp i høvesparstar og sånne mindre parstar. Og det gjør det kanskje til at det er, jeg vet ikke om det er ringt å fylle vi, det er rett for ringt å skrive, det er hvis man skal skrive alt nye, så er det sin trobult. Men vi får prøve alle for dem, og vånande så gjør det okkur skapet til en tost om ikke annet, og at Efesusbrævið er kanskje ikke så komplisert, eller at det er en mening ut, og det er en oppbyggnad ut, som gjør det at ta jeg fra leser at kveld til morgen til neste vike, så vet jeg noen kan vende opp og nye, og så kan jeg lade anta Guds tåsa til moin som er lest. Jeg fann det til å nete noen, akkurat det her som jeg sier nå, at C.S. Lewis skal ha sagt dette her, og jeg har hørt noen annen sagt det, og det er kanskje sitat fra honom til mulighet. Men C.S. Lewis skal ha sagt dette, at han som skiller best sin himmelska borgararat han og best av hjørne. At det er sin vanlig omsetning, men tanken dette at bedre du vet hva du er til de himmelska, bedre er du av hjørne. Altså, det beste gjørbyggvanner det teg og det beste himmelborgarner. Det her han og Efesusbrævið handlar øljande om det. Det er 6 kapitlar, og hvis du bøyder det opp i 2 høvesparstar, så det 2 parstar, og 3 kapitlen i kvarjon. Kapittel 1, 2 og 3 det jo i første parstet, tåsar om 1, og kapittel 4, 5 og 6 tåsar om noe annet. Og jeg nevnt, det 2 høvesoppbygningar, og tar vi for hitje etter, så det pura klart. Kapittel 1, 2 og 3 høyre sammen, og kapittel 4, 5 og 6. Kapittel 1, 2 og 3 støvan og i Kristus og i himmelska. Første parster av Efesusbrævið støvan og i Kristus og i himmelska. Det som av verst i her 3 kapitlen, her ikke skriva i båsatt. Det nok skrek alt. 3 kapitler om støvn av jokken i Kristus og i himmelska, her ikke skriva i båsatt. Til trygg og forratteren til det tryggvande som tar kapitlene handler om. Støvan og i Kristus ut i himmelska. Så kommer vi til 17. parst av brevnen, som kapittel 4, 5 og 6. Og det om livet og i Kristus her av hjørne. Om livet og i Kristus her av hjørne. Og lestlig at alt, og til alt annet på hvordan man teker det, kanskje hvordan man teler, hvordan man leser, men her det kanskje en 35 på, og i 3 kapittel. Om livet i Kristus og hjørne. Og dette livet og åperden til det tryggvand, som hele kapitlet handler om. Kapittel 1, 2, 3, det var støvan i Kristus og i de himmelska. Ønsken på satte, og det trygg og det forrater. Fram og kjarater, om du vil. 4, 5 og 6 til livet og hjørne. Her det kanskje en 35 på, pluss minus, og til livet og åperden. Tja det tryggvand. Vanten sånn hesen, at jeg leser kapittel 1, 2 og 3, alt så deiligt. Og til det her, så djeves jeg lesa, gløyme livet som livet. Og Paulus kommer inn av livet. Han kommer inn av tjon, bøtten og alt. Han kommer inn av det hele.
Hinvanten er sjåan til eisen hette at jeg leser bare kapittel 4, 5 og 6. Alt er båsatt. Og i kvelden sitt hui, jeg var ikke klare, eller orske, eller mekkne av livet. Det blir til. Det har ikke sammen. Og hatt er en sånn tommelfingerregel som Paulus, som brøvene skriver på, rombrøvene skriver på samme måte. Først, hva er det vidt? Hva er det vidt? Kristus, himmelen, og så her nere. Og som alt annet, Paulus sier vidt her eldstå, I har lært ikon alt rakots. Og det tøttinga mykje som vi ferast her nere til tøyvet av finnje, er vi lesa alt rakots, at vi lesa og teka til okon og gledas om alt det som er i Kristus, som han givet meg, som hevi og eie, tøy I trykve. Og jeg tar alt det til min eisen som man sier, jeg tror at du har finnet, og jeg tror at du erst alt dette, let jeg okkur så, ta tror vi det her. Jeg sier Johanne at en årsøk til at Paulus har haft så, og medaljen avverskan, og at han tar hverandre i heimen største, trykk vi hetta, som han sier, det som har brukt og eti og nåti av hese henter arbeid for. Jeg skilte jo ångo neka. Jeg har lært om alt rakots. Han hei et liv, men han levde I kapittel 4, 5 og 6. Og han levde I kapittel 1, 2 og 3. Og til samans gav honom til myndleg og til kraft som han nu hei. Og som han hever det. Så jeg var alt fotlepatch. Det var ikke bare teori, det var ikke bare praksis, det var alt samlet. Og måtte god hjelpe dere til dette. Vi er ferdig at prøve om vi klarer at Petter sier bråtene sunter. Og til her og I han skal være sitt ringt at jeg vil gjøre vi, at vi skal skrive. Hetta at vi begynner vi den første parten, kapittel 1, 2 og 3, støv I okkara og I Kristus og I det himmelska. Og jeg er ferdig at lese jøkken til første 3 kapitlene, ikke hvers vers, men så som jeg har byttet opp. Og det første til så den klassiske helsanen. Men da vi så kommer til vers 3, så begynner han på selve læreren I brevnen. Og vi minnes til at dette her alt støv okkara og I Kristus og I det himmelska. Her ikke I båsatt. Det første 3 kapitlet. Dette alt det som han har givet okkon, det som vi Han sier, begynner vi, ta som han videre utvalgt affæren fra 3 til 6. Vi enderløst av sonen, vers 6 til 12. Vi innsikla av heilige andan, vers 13 til 14. Utvalgt affæren, enderløst av sonen, innsikla av heilige andan. Jeg sluttes vi mine frelse, altså mine frelse og visse, inntil 4 godt og vel 16 år og så gjerne. Og det undres det, hvordan jeg kunne ivast i mine frelse, om nu god hei frelst meg eller ikke, eller om nu god frelste meg, og så var ikke frelste meg og ikke var frelster, til at de har gjort akkurst, eller huksa akkurst, eller sagt akkurst, eller atla jeg sier akkurst, som vi kanskje får huksa, og tankene skorder om så for god at ta sluttes det vi ta inntil en sannleid I skriften tjekk opp fyrir meg, og jeg har omkant Iva Sujan, og ta I så les I Efesusbrævið om hvordan sier, utvaldra fjæren, enderløstra sonen, og innsikla av heile andan, så öll tru einigheten her, alle guddomren, hever syrst 4 av luttlig Einar, skal være trygger I sine frels. Og det fantastisk, og han endar kapitlet fra vers 15 til 23 vi at bia om
att böna om att de skulle skilja detta. Att de i samkomman i Efesus skal skilja at de er utvalda færen, endeløsa sonen og innsikla av heila andan. Og vi minnes til at de som har skrivet til det kanskje for det aller meste hettningar. Det er ikke jøtar. Jøtar var i middelen her, men for det meste er kanskje hettningar. Vers 2, eller kapittel 2, er kanskje det mest kjent i Efesusbrævið, og fra vers 8 til 12. Efesusbrævið kapittel 2, vers 8 til 12, tåser han om støvna tjatt og einstaka tryggvand. Og fra vers 11, og så inn i 3 kapittel og vers 13, tåser han om støvna tjatt taimon tryggvand. Altså første 12 versen i kapittel 2 er det støvna tjatt og enkelta tryggvande. Til nei er det frelst vid tryggv, til det smui hansara, og så videre. Støvna tja til enkelta, tja ter, tja mer, og så fra vers 11 og helt ut til kapittel 3 og vers 13, her tåser han om okkon samla. Vi får hitja sin nærlig etter. Og så i enden av kapittel 3, fra vers 14 til 21, så byr han om at de skulle skilja til støvna tja ser og støvna tja taimon som samkomma. Og hatt støvan i Kristus og i det himmelska. Hatt alt hva det utvalda færen, enderløst av sonen, innsikla av heila andan, frelst av nøye, vi trygg, ikke at det sjálv, for jeg ønsker råsa seg, til det smui hansara skapt til god versk, så god framan undan har lagt det til reier, det skulle liv i taimon. Og så fann han tåse om hvordan vi god borstur gjøta og heitningon har saman skapt eit likam. Da kommer vi til hvordan det er saman, så at det er saman det. Og så byr han om at det skulle skilje etter. Og så kommer han til kapittel 4. Og nå det vi, man sier, nå forlofter ballonene, og nå enda vi nye hjørnet etter. Nye sin jammerdalen, som onker kallar det. Hitt var så deiligt, hitt var så godt, hitt var så trygt. Ta eia vid. Og så kommer vi nyr her. Kapittel 4. Bibelen omedelig praktisk. God omedelig veriliger. Og kapittel 4 byrjar vi snir versen som åren som vi kjenner atter fra midtland av rombrevnen. I amene tikkun tøy. Og det jo etter at vi leser tøy, så spyrir vi kvøy. I amene tikkun tøy, kvøy. Og i Jøsnen av kapittel 1, 2 og 3, av ødelhesen som tid og eia og heva, så amen i tikkun fengen og i herren av liva kattelen verdia. Og nå kommer vi nyr her. Mandag kveld, Ebenezer, og stendig gjør morgen og arne, og vi liva, så vaknar vi til en torsdag, og vi fer til arbeids, vi fer skola, og hva vi nå gjør. Hvordan liva vi et Efesusbrev? Hvordan liva vi kattelen og verdia? Og det nok det innaste innskjøkken øtlån at beja vita og at gjøre det. Det ives ikke ui, men det må vi så eisen i ashanna at det mennkene tar først. Men Paulus bryter dette her opp så leies, og vi får gjøre en gang her for trodde kapitlene og på samme måte, at første til ein leidje og i samkommende. Her begynner vi fra vers 1 til 3 i kapittel 4, han anminner deg om ein leika. Fra vers 4 til 6, så greier han dem fra hva det er for nega, ein leidjen. Og fra vers 6 til 11, så forteller han dem om hva det var finnje, til at anbøyene til å være i hessen einleikene til nøye gavner med landa. Altså,
Først anmenning om einleika i samkomne, og så en fragreining om hva det for nega, og så hver ambo eller hver tål god til givet dem for å liva i hesten einleika noen. Og så endar han kapittel 4, eller fra vers 12 til 16, at det som endamålet vi hesten einleika noen, og til mittlande hetta, tog ut fra hånden, vers 16, vil alt lika med samanbundi og samanknutt vi kvarjo bandi i handjever, og såleis vekser til vøksuin som likam til oppbygging og i kærleika, alt etter tar virkan tilmålt kvarjo parste fyrir seg. Luiv okkara og i Kristus i her nyrja hjørne, byrjar han vi, han amen til i Efesus om einleika i samkomne. Så börjar han fra et nytt näka fra vers 16 og ut til vers 23 i kapitel 4. Og til lete tykkun ur til gamla menneskjanon. Fra 23 til 29 lete tykkun ui til nutja menneskja. Fer ur det gamla ui til nutja. Fra vers 30 inn i kapitel 12, inn i kapitel 5 vers 12 gjer det ikkje heilaja anda Guds sorg. Og så resten av kapittel 5, eller fra vers 18 til 21, så det ledet til å fylle av andan. Og som sagt, dette det som han forteller dem i Efesus, og just av kapittel 1, 2, 3, så amen jeg til å leve kattelen og verdja. Og hvordan livet vi kattelen og verdja? Jeg finner det interessant, og med det interessant, at ångastene her vil det ta seg om morgenmøte, og stora biblier, og bønarmøte, og alle disse tingene som vi øye ofta. At for noe noen tøyerska i okra livet forbinda vi andalighet. Så vi kanskje en stora part av okra livet strøyast vi at hvis vi ikke gjør det, hvis vi ikke færre, så det noe galt med en andalig liv. Og øye ofta det forbundet vi hesa vetsjene som vi sitter innenfor nå. Men det egentlig praktisk ting som ganger fyrir seg i glaser og båda skipet og arbeidsplass. Det her Paulus sier, i amene til å ta i fengen i Kristus, jeg lever kattelen og verdja. I einleika, ja, det fer ur til gamla, som det frelst fra, og det er ikke utan nutja, som det er frelst til. At det ikke gjør det heile i anda Guds sorg. At det leder til å fytla av andan. Og hatta jo også er lagt om å sette opp i iveskrifter. Ja, jeg har gjort det gamle i det, og jeg har gjort det nutja. Nevnt nok. Og tar vi så vakten i morgen her og bostad hen og spekulerer på hva det skal være, og skal være det gamle, eller skal være det nutja, så er det øyne glatt til å være det gamle. Men nu vi til anmenningarna. Her bøyene. Som sagt, jeg har talt en 35 bå, og tog til kanskje sitte meira, sitte færre, alt annet bak hos å lese. Men her avgjerer, som tætje, ta i vakne, og atlan dagen i djøkken. Og nattene har jo ringt for at jeg avgjerer, ta i sove, men ta i vætjen, okra liv avgjerer, på åren nekva matar. Og kom til det her, leder til å fytle av andan fra vers 18 til 21 i kapittel 5. Og så fer han iver til noe øyla praktisk. Og nå får han ta seg om tjon, om familier, om bød, og hvordan som fer til arbeids. Hvordan vi innenfor hesa karmanar kunne liva kattelen og verdja så videre kattla i vi. Og det var en gode viner, som fleste av dere kjenner her inne, som sier dette at til ikke til versen i Bibelen som ikke skiljer, som gjør mer trobeleikar. Det til versen som skiljer, som gjør mer trobeleikar. Og her vi de fleste av dere nok nødt til å bortja dere nå, og gjort det her i sikker reisende. Det nek som vi ikke skiljer, men det med nek som vi skiljer.
Og til de versene vi gjør og kontrollbelegger dagligdagen. Det er her og i viljen må bodjast, det er her i stalen må brynast. Det som er skilje. Og nå får han at håse om kone og mann, middelanda. Fra kapitel 5, vers 22 til 24, her sier han til kone verdiggere mannen undergivnar. Han sier fra vers 25 til 33, tid menn, elske koner tikkara. Han sier ved bøttene fra kapitel 6, fra vers 1 til 4, akte tikkara forelder. Og han sier fra kapitel 6, vers 5 til 9, tid trealer, akte tikkara herrar. Jeg har hørt ena goa, jeg halde til en god utlegging av hesen her, at til koner, vi tykker egne mannen undergivnar, og til menn, elske tykkara koner. Og det var en som koka i øtlas i her versene, fra vers 22 til 39, og jeg hette å sige, det som han sier hette til koner, livet fyrir tykkara menn. Og han sier vi mennene til menn, dodge fyrir tykkara koner. Og jeg hadde selv hatt her joar kanskje synder meg 2016 litt, om man kan si det så leies. Men til tanken og jasson. Til koner ved tykkara egne månen undergivnar, og til menn elske tykkara koner. Og vi kom atter til hatt her. Her ligger en veldig sannleik i hæsson. Til bøten, akte tykkara forelder, til trealer, akte tykkara herrar, ikke som vi egna tjenaste. Hvor ferie til arbeid som orgen. Eller arbeid bare så langt som til kamera og amara, eller ta i stempel inn, og eller hvordan gjør det? Og han sier her, nei, ikke vi egna tjenast. Ikke vi egna tjenaste. Tog til tjener noen ek større herre, som ser alt som du gjørst. Jeg synes det er ingen annars her. Han setter alt i perspektiv, hvordan jeg kan leve av mine kattle verdier som jeg kattler av vi. Han har vært akkurat arbeider i heime og i arbeidet, og så fer han i hvordan vi skulle struja he gåa strui. Det er fra kapitel 6, vers 20 til 16, lede tikkun i öll herkleie Guds. Og jeg kommer sin til atlat her som denne vittnesboren som byskrivaren gav Pauluset. Han gav han vittnesboren, han har ikke stjålet neka, og han har ikke spotta Artemisa, drottningen av Kjadamon. Vi ser god av drottningen. Hvordan og i allar vi og ver skulle vi bergast mot en anta her som vi ikke suttja. Det vi har flennet etter onkron, eller vi har spottet en annan, hvordan gjør vi da? Paulus sier til moe og i öll herkleie Guds. Han har 19 rundt. Fra vers 18 til 20, her sier han bie til god om dyrve, og så ender han brevet fra 21 til 24. Så hadde det vært en sjåt jøgnegång av 6 kapitler om støv i okkara, og i Kristus, og i det himmelska. Alt her, så vidt som sagt, her er ikke skrivet båsåtte. Hadde vidt, så satt som til settet alit av Jesus Kristus. Og så fra vers 4, kapitel 4 til 6, støvan og i Kristus her nere av hjørne, hver jeg fornir og ita meira praktiska. Hvis vi færre pilka det synder mera sunder, og kanskje hefta okkur vi okkurst, så trykker vi sjálfur, man spiller å ta som et likla vers. Hva er likla vers i braunen, og anker sier sikkert Efesus 2:8, ja, nå er det frelst. Jeg får at lesa vers 3, Efesusbrævið 1:3. Lova vår være god og feir Herre okkara Jesus Kristus, han som vil sikne okkon vi allare andaligare sikning
og i hinnom himmelska, og i Kristus. Og hatt det lagt å lese, og hatt det jo var helt av fjallet, men det er ikke givet seg tog at jeg kan ikke si at det stekker her oppe i tjåk, men jeg vet, det trykker ikke vi fjata hatt det, så øyne jeg hvordan hva jeg vil si at God til sikk noen vi atlare andaligere sikning, og i hinnom himmelska, og i Kristus. Ja, det er veldig store år, og det lykker mye om du er fyrsten, eller om du fors. Om du er grønt har og rinker nøsene, eller om du er skattlotter og er kepp. Du tror av Kristus, så du signaver vi atlare andaligere sikning, og i hinnom himmelska, og i Kristus. Det er fantastisk. Det er en fantastisk vereleidje, det er en veldig sannleidje, som ønsken for gjørsene gav vi. Så det er et tema som gonger i jøkkenen, Efesusbrævið, som vi tås om nægra ferier, til det som man kallar for løndarmål. Og et løndarmål i okkara døvun, eller som vi tås om løndarmål, til nægra som er dolt. Det er bare med lokken bara. Altså, du måtte ikke si at det er 4 nøkron lovd da. Du sier det ikke for nøkrona. Og så til en løndarmål, til en hemmelighet da. Til okkur som vi finner stempel og det er classified. Det var en som ble vi a gang av en. Her visste at hersen her, han visste neka. En av sin saftige søvnene, som var god å vite. Og han gikk av han. Fortell meg nu hva det er. Hvorfor det? Du vet, fortell meg. Nei, jeg sier ikke. Og en av for det var han nok så trøtt av oss ned. Og da jeg snir så sier, kom nu, fortell, kom. Så sier han, ok, klarer du å holde en hemmelighet? Ja, ønskjøl, men jeg skal holde det. Det klarer jeg eisen. Så han sier ønskjøl. Men det er ikke hatta. Som Bibelen mener vite, hun sier et løndarmål. At Paulus skriver i Efesusbrævið om et løndarmål, så er det ikke et løndarmål som det er ordentlig spennende, men løndarmål, så jeg får ikke sagt mer. Det er ikke så det som skriver det. Et løndarmål i Efesusbrævið til en sannleidje som fyrr var gømter, men nu er åpenbæra. Løndarmål er en sannleidje som fyrr var gømter, men nu er åpenbæra. Det kommer til i Efesusbrævið kapittel 3. Og vi får hitja til sin løndarmål. Det er ikke enkelt jøkkenen alt Efesusbræv. Det er løndarmål. Og begynner vi kapittel 8 og vers 8. Og så er teksten hanger sammen. Og hvis vi leser de første versene, så er det nesten ikke punktum i helter. Så vi får ikke lese alt, men vi leser vers 8. Sørste regla i vers 6. Etter nøye rydgjødøm i hans herra, som man ryklig la komme i okkon, i ødlun visdom jo vite, ta i han kundkjørt i okkon løndarmål viljasunds. Nå, hva er det til løndarmål viljasunds? At det er ringt av skilja. At det skriver at det har fløkt på noen måte. Om løndarmål viljasunds, så fortsetter han sier, vers 20, at han atter skulle samle alt til ett i Kristus. Så fortsetter han og tåsar om vit, jötaner og tid hedninganer. At han atter, om en løndarmål viljasunds, at han atter skulle samle alt til ett. Okkon vit, jötar og tid hedningar skulle samle ett. Det var løndarmål. Vi kommer så til i kapittel 3 at han utlegget han for okkon. Som fyrr var okjent. Og nå skriver han til en heitna samkom i Efesos om en løndarmål gods, en sannlaga gods som ønsken er kjent fyrr, om at han skulle samla jötaner i synagogene,
skulle samla hedningarna som Einar Vang i Erstmistemplet til ett. Det var løntarmål, viljasunds, og han til her som sagt i første kapittel hver igjen utvalgte affæren noen, endeløst av sonen noen, og innsiktet av hele andan noen, at han atter skulle samla alt til ett. Og så det Atle kapittel 2, som sagt, han tåsar om støvna til de einstaka, og støvna til Atle dem sikvande, her tåsar han om hetta hvordan i god breit nye middelgæren, og atter gjør det hetningar og gjøtar til ett. Og jeg vet ikke hvordan gjøtene har haft at det har lyset her, at hetningene i Arstens-tempelen, det har ikke ekon til god. Altså som Einar Vang var i 8 vogn og 8 god. Det har gjort det til ett vi okkom, utvalgte folk. Og jeg vet ikke hvordan hetningene har lyset at det har hørt her, at hit, men 8 god og 8 vogn, tid, det som at det balkren her, tid. God hever knyttet oss sammen til ett likam. Løntarmål viljasunds. Og man da atter skulle savna alt til ett. Okkon og tikkon. Og i kapittel 3, fra vers 4 og 6, her utlegger han etter løntarmål. Jeg sier etter at løntarmål en sannleide som fjalter, ta, og nå åpenberer vi. Vi leser fra vers 4 i kapittel 3. Av tog kunne tid, nå skriver Paulus, at tog kunne tid har jeg til lesa til skilja kunnskap min om løntarmål Kristusar. Kristus er en hemmelighet. Kristus er en løntarmål. Ja. Tid kunne ta det skilja til lesa til skilja løntarmål Kristusar, som i farnon atterlion ikke var menneskebøtten og kundgjørst. Så gjør det. Løntarmål Kristusar, som i farnon atterlion ikke var menneskebøtten og kundgjørst. Abraham, Isak og Jakob, David og alle ser som vi leser om. Profetene. Aner ikke om det. Som i farnon atterlion ikke var menneskebøtten og kundgjørst. Dette var et løntarmål. Disse her hetjene som vi hava. Det aner og ikke hette at einafer skulle god atter teka okkon. Hetningene samla alt til et løntarmål Kristusar. Såla som da nå vi andan åpenbæra heile og apostelen og profeten hans er at hetningene vi i arvingar. Det to. Høyra vi til likame, til løntarmål Kristusar, at hetningene vi i arvingar, høyra vi til likame og er part og i lyften hon, høyra et åren her, at det her, at hvis du ikke har takka for sånne morgenen, tar vi bråd av breie, leser så Efesusbrævið kapittel 3 og vers 6, at hetningene til to er i arvingar, vi høyra vi til likame, vi er part og i lyften hon, og i Kristi Jesus vi evangelien hon. Hatt stor år. Hatt løntarmål Kristus her, som tar fjalt, og åpenbæra for jokkon. Nå jeg tar ikke mange fire at de født i fargen. Det er en mikroskopisk chance for at det hender. Jeg er takksom for at de født i Hesmen og Golgata. Og jeg har finnet lot i løntarmål Kristus her. Jeg vet hva det er. Til å åpenbæra for jokkon. Kjøkken heile av apostlar hans er hetta at hetningene vi i arvingar, høyra vi til likame og eia part i lyften og i Kristi Jesu vi evangelien. Og så leser han atter, det kommer atter i vers 9, hetta, og at opplysa öll om hvordan hushaldet vi løntarmalen og ifra evig og tøyen har vært fjalt og gode som alt har skapt.
Løndamal en sannleik som fyrr var gøymter og nå åpenberaver, og at det en veldig sannleik om hvordan God skal samle alt til ett i Kristi Jesus vi evangelien. Og Paulus sier i vers 1, og hatt hei være trygg vi burde kunne tidsi under vi, og tjener tess i våren, etter nøyug av Guds og mer given vi veldige måtte hansara. Vi evangelien og tjener tess i våren, vi tar en nøyug av Guds og mer given. Hva er nøyug av du finner? Hva er nøyug av har jeg finner? Lad det være pura samt om hetta at har du vidt lika med eidolot i arven så hever du finnes en eller flere nøygaver. Og Paulus, da han tar som heter løndamal Kristus heter her Kristi Jesu vi evangeliet, noen som har kallet det, så sier han, jeg har det såret, ei mot hjertashoff, og tjener tess, tjener evangeliums, i våren, etter tar det nøyga av Gud som given. Måtte God åt okkon, måtte vi vil tjenere, vi nøyga av som han givet okkon, at vi tjener evangeliet. Det løndarmal at heitningene vi i arvingar. At jeg lot i lyften noen, høyra vi til likame. Så fortsetter han i kapittel 4, så snakker om man er einleikan, det løndarmal som at han knytt alt saman. Så kommer vi til kapittel 5 og vers 32. Og her stender at hetta løndarmal størst til Kristus og samkomna i hugsi vi heson. Og her hever han tåsa om sambandet mellom kone og mann, altså tjonaband. Tjonabandet mellom kone og mann, og han citerar mittel anna skapnarsøvna tøyfer mæver fra fæir og mor helse til kone søyna. Han tåsar om hvordan i kvinnan og mannen undergiven, hvordan i mæveren skal elska sina kone, enn så Kristus elskar i samkomna og gav seg sjálvan fyrir henne. Han tåsar om hatta, for tøytning til hever, og så ender han kapitlen vi hett som Jesun, at hetta løndarmal størst til Kristus og samkomne i hugsi i Jesu. Tjonarbandet en part av hesson løndarmal i Guds. Løndarmal noen som man tåsar om. Til Kristus og samkomna. Tjonarbandet en omedelig av vøkere mynd av hesson sambandet, forholdet som Kristus har i samkomna. Og heter en vøkere mynd som vi da flere måter kanskje ikke klarer å leve opp til som mennesker, som vi omkursvekna og i letja, eller bråta, eller høre skøver i letja. Men dette er helt omedelig vekkers å lese, og særlig at man husker om dette, at dette løndarmal størst til Kristus og samkomna i hugsium. Kunne vi sluta Kristus og samkomna sunter? Det var lov å si hatta som Paulus sier vi til eldste i Milet. Så sier han hetta, ansett samkomne her som tider setter som omkjønner menn, i samkomne som god kjepte seg vid sin egna blå. Sier vi til i Mileta, god kjepte samkomne vid sin egna blå. Og kommer til kapittel 5 her i Efesusbrævið, så knyter han kone og mann, tjonarbandet saman i hett og sier, hetta løndarmal størst til Kristus og samkomman. I hugsi i Jesu. Kunne vi sluta Kristus og samkomna sunter? Han kjepte han vid sin egna døra blåe.
Lät okon bia fyrir tjonarbanden, lät okon bia fyrir familjene. Så det hever, og medtelen ekva sia i rai gods, enda hette at han sier hetta løndamal er størst. Og løndamal er fyttel nekva Efesusbrævið. Og så nevner han Einar Vang i kapittel 6. Og vi leser fra vers 18, Efesusbrævið 6, 18, byande i andan og einu kvarja tøy, vi allar i avkallande bøn, orvegjen i tøy og alt i avhaldande og byande for öll hinn heilovo. Og så sier han, minst han sitter i fangsle. Fyrir mer vi, at mer skulle være given år, ta i leti opp munnen, så vi dyrve kan kunngjera løndarmal evangeliums. Fyrir hver skuld sendte på i landsjon. At vi dyrve skal, at det skal tala vi dyrve om det, så som vi eier at tala. Det er løndarmal evangeliums. Måtte vi bygge fyrir hver nøren til, at de bygge fyrir hver nøren og fyrir tænaren herrans, nær og fjær om at her vi dyrve mot hela løndarmal evangeliums. Måtte Ebenezer vil jeg samkomma som vi dyrve talar løndarmal evangeliums. Kvoi? Paulus sier til det løndarmalet som for god atter knyter jötan og hetningen gjør det til ett. Her er ikke vogn åttan. Her er ikke vogn åttan. Han sier i vers 2, det var jo åttan vogn og åttan god. Men nå det kommet nær. Hvor til det så løndarmalen i evangelien. Måtte god gjøre og kunne dyrve at tala til oss som vi eier at tala. If jeg leser 1, 2, 3, 4, 5, 6 år opp nå, det samme, til enten rujtjedøm eller rujker. Efesusbrævið fullt av sånn, og tog vi fyrir gang undan noen her. Vers kapittel 8, og vers 6, her sier han, og i hånden har vi endeløysingsna, vi blå i hansara, fyrtjeng syndana, etter nøye rujtjedøme. Vers 18, at opplysa ei og hjertatikra til å skilja vånna, og han har kallat tikkum til, hvordan rujkur og dård arvor hansar i middel hinn i heilovo. Kapittel 2, vers 4, men god som rujkur i miskun, hever fyrir mikla kærlega sin skuld. Kapittel 2, vers 6, for at han og i hinnom kommande tøyen kunde visa hvordan og metalliga rujk nøye hansar Kapittel 3 og vers 8. Mer som allra minst har jeg tøy av ætlen hinn heilovo, var hentan nøye given av kunnskjera hetningen og evangeliet om åransækliga rujkdom Kristusar. Kapittel 3 og vers 16. At han etter rujkdømme dårdar søgnar skal djeva tikkuna til vi anda hansara styrstjast. Hesi åren i Efesusbrævið det så at han allt absolutt der, eller så. Han allt for. Altså han spenner boan allt det han klarar. Altså åren det så ometalja. Man kan ikke røyk til det dekkar ikke ordentligt. Øtlas i årene vi låsjer i det første kapittel. Og støv vi okkara og i Kristus i himmel. Vi eier det her. Hatt eier vi. Og så får vi da lese, og ta vi kjøtt. Hva det rujtjedømme som vi eier? Hva det grunntåa? Hva det grunntåa? Og jeg får lese noen år nå. Og så gjøres vi. Rujtjedømme i Kristus, det rujtjedømme som vi eier. Hva det grunntåa? Det er som lås her i Johanne. Og i vers 2, 6, 6 og kapittel 2, 6, her sier han hansara nøye. Til grunta og hansara nøye. Kapittel 1, vers 2, til grunta og hansara fri. Vers 5, hansara vilja. Vers 9, hansara røye. Vers 12 og 14, hansara dård. Og 18, hansara kall og hansara arv. 19,
og kapitel 6, tutje, hansara kraft, hansara styrke. Kapitel 2, vers 4, til hansara karlaje. Kapitel 2, vers 20, hansara smui. Kapitel 3, 16, hansara heilajanda. Kapitel 5, vers 2, hansara gave, hansara offer. Og kapitel 6, vers 11 og kapitel 13, hansara herklæge. Hver einar i øtlen hæsson? Hver stu i øtlen hæsson? Hver vit? Lova vår være god og feir Herre okkara Jesu Krist, han som signa okkon vi allare andaljare signing og i hinon himmelska og i Kristus. Efesusbrævið 1:3. Og da takkar vi deg fyrir heila feir som vi entes har løte. Og takkar fyrir alt detta veldiga rujdsdømmen til vi giv okken. Du signa okken vi allare andaljare signing og feir lærer okken ikke å leva som byttarer. Rujdsdømmen åteljande, obeskriveligt, gjev okken ikke å leva av andaljum breimålun og færre tjengna løyve som vagabøndar, vi som kjekt av her, har finnes fri vidt her, i arvingar, i parsra likam, og har finnes lotit her, gå og god og feir, måtte Jesus handleikar glett okkon, måtte Jesus handleikar litt okkon opp, måtte Jesus handleikar giv okkon, dyrvi at hukt opp til tøyn og sagt takk. Takk for alt at du giv okkon, takk for alt at du gjørs for okkon, takk for alt at du har lov okkon, takk for lyftet tøyne for deg i dag og for de kommande. Takk for det gå og feire vid de utvalgte at her, endeløsa synen noen, innsykla av heile andan noen. Takk for det trykk vi hånd og tøyne gå og feire, og måtte du hjelpe okkon som vi gjeva seg kvöld, om du undrer okkon deg i morgen, at vi måtte være tjenere, vi tar med nøygavne til å giv okkon. Tjenere tøyner, gå og feire, lat okkur venda synagogen og Artemis-templen og heimen og bedje. Venda okkur til tøyn. Av ene menn mot himle. Vanta til, gleda seg til her. Sin heilige og stora navne. Amen.